Hei alle barna på YouTube, og dette er onkel Dadaf, som i dag går dit ingen mann har gått før. Jeg har klart turbotenneren i Battletoads, og da skal vi også se resten av spillet, da, regner jeg med. Hvis dere vil da. Hvis ikke så er det bare å skru av akkurat nå, for dette spillet her har jeg faktisk rundet. Jeg tuller ikke. For cirka et halvt år siden, sommeren 2015, så satte jeg meg ned og så på streamer av folk som speedrunner spill på Summer Games Done Quick. Og jeg synes det var så utrolig artig, for det var folk som spilte Battletoads der, og sånn. Jeg fant ut at jeg har lyst til å lære meg et spill skikkelig bra, jeg også, og se så bra det gikk. Det er ikke akkurat noe speedrun der, men jeg har øvd, og jeg har øvd, og jeg har øvd. Og jeg har faktisk klart å runde spillet før. For et par dager siden, jeg snakker i januar 2016 her, så kom jeg helt gjennom spillet etter å ha øvd på det her i flere måneder. Satt meg fast flere steder og sånn, gjennom mellomrom. Jeg fikk en liten breakthrough over jula, hvor da jeg skulle takle et av de siste bretta i spillet. Og så er det bare øvelse, øvelse, øvelse og klare det. Nå må jeg sitte og snakke samtidig, og det gjør ting litt mer utfordrende for meg. For Battletoads er et spill jeg vil si at det er 95% å huske hva som kommer til å skje, og 5% utførelse. Kanskje 10% utførelse. Det går opp matematisk på et eller annet vis hvis dere prøver hardt nok. Så greia er at om man først lærer spillet, så er det litt som å sykle. Det er noen steder som er faktisk veldig vanskelige, men resten av spillet går ganske overraskende greit. Oi, sier jeg, og så tar jeg skade på alt man kan ta skade. Men det her er et av de lettere bretta. Jeg sier, det her er et sted jeg kan puste litt letta ut etter turbotelleren. Nå skal jeg røpe at jeg hoppet ned noen høl der med vilje. Et par av dem i hvert fall, bare for å minke ekstra livet av mine litt. Og hvorfor gjør jeg det? Jeg må gjøre litt spennende her, vet du. Jeg er ikke skikkelig god på å spille ennå. Jeg er ikke helt der at jeg kan runde det uten continuous eller noe sånt. Men for øyeblikket så er jeg ganske godt trent, og da har jeg funnet ut at hvorfor kan jeg ikke bare ta opp spillet da? Så har jeg det til senere. Kan jeg se det her i stedet for repriser på TV? Jeg har faktisk ikke TV, men jeg skjønner tegninga. Vanskelig hopp. Det må være pixelperfekt for å få til det hoppet. Jeg måtte bare ha de poengene. Jeg tror ikke jeg kommer til å prøve å nevne snarveiene når jeg kommer over dem. Det er en snarvei som kommer på den skjermen her. Hvis man står på den plattformen der og går opp igjen, hopper litt forsiktig, så kommer man til en snarvei som tar deg forbi 5. brett. Og det skal jeg helst gjort, for jeg hater 5. brett, men siden vi skal spille Battletoads, så sier jeg at vi tar alle bretta. Jeg har trent meg opp til å ta alle bretta, så da gjør vi det. Det var en snarvei på første brett også, som tar oss rett til turbotennelen. Og så var det en snarvei under turbotennelen på den greia på slutten der, hvor jeg var litt stille. Jeg var litt stille på grunn av at den er egentlig ikke så vanskelig som ser ut. Men jeg spiller den ikke med øynene, jeg spiller med ørene. For jeg må høre når de portene kommer. Da hører jeg når jeg skal bevege meg, og da funker det langt bedre enn når man prøver å ta det på hva man ser. For det er litt videoforsinkelse, siden jeg ikke spiller på en original maskin. Og i tillegg så tar jeg opp, og da blir det enda mer forsinkelse. Jeg hater den banen her forresten. Nevnte at jeg hater den banen her. Det her er en av de banene som i teorien ikke er særlig vanskelig, men det er ikke glipp av ekstralivet. Det burde jeg virkelig ikke gjort, men nå er det jo sånn da. At jeg går glipp av ting. Jeg snakker i stedet for å konsentrere meg. Men i alle fall den banen her, det er en av få baner som har tilfeldige elementer i seg.
Og tilfeldighet og Battletoads går ikke bra sammen. For som jeg nevnte tidligere, det er et spill som er 95% memorisering. Og når det plutselig blir tilfeldige mønstre inni det, så sliter man. Jeg sliter i hvert fall. Og jeg burde kanskje ikke kastet bort så utrolig mange ekstra på tredje brett, men må jo gjøre det litt morsomt. Det er jo barnet jeg var her. Skal ha det litt gøy. Prøver å få den stokken så nær som mulig for å få den rotta til å... Der, ja. Der fikk jeg rotta til å sette seg fast i kanten av skjermen. Det er en av 4 bosser. 5 bosser i spillet. Eneste bossen som er midt på en bane og ikke på slutten. Han er veldig lett om man gjør som jeg gjør, og få den opp i et hjørne og slå den med stokken. Hvis man ikke gjør det, så er den er ikke helt vanskelig da heller, men mer tidkrevende. Man må holde seg unna den og slå mens man har sjansen. Her har jeg funnet ut at man holder seg lengst mulig oppe og bare går ned, og minene kommer der oppe. Oi, jeg gikk glipp av enda et ekstra liv. Hvorfor gjør jeg det her mot meg selv i dag? Hvorfor går jeg glipp av alt? De minene er tilfeldige, og vanligvis så sliter jeg veldig med de minene. Akkurat i dag så gikk det veldig bra. Jeg vet ikke hvorfor det gikk bra akkurat i dag. Men, ja. Vi kom oss til Carnot's Lair, som er 6. brett. Her skal man klatre på slanger. Det er alltid gøy. Klatre på gigantiske slanger. Hold deg fast. Det gjør vondt å dette. Nei, det gjør ikke. På første skjermen er det egentlig bare opplæring. Det er ingen som kan drepe deg. Det er ikke noe tid som kan gå ut eller noe som helst. Så man bare lærer hvordan slangene funker og rir på dem. Og hvis man faller ned, så må man vente til slangene kommer tilbake. Det er litt kjedelig, men det er det verste som kan skje her. Første rommet av totalt 4. Inn der. Her har vi også muligheten til å ta en ny snarvei. Denne snarveien tar oss rett til... skal vi se, hvis man er rask nok der og går under den slangen, så får man snarveien. Snarveien tar oss rett til Intruder Excluder, 8. brett. Da hopper man rett over Volkmaier's Inferno, som er neste. Men jeg synes Volkmaier's Inferno er et utrolig bra brett, for det er turbotunnelen 2. Det er turbotunnelen, men at den går enda raskere og at det er enda lettere å dø. Så dit vil det. Bare pass på å ikke være der i piggene, for da dør man på flekken. Det brettet her er ikke 95% opplæring, det er 100% opplæring. Slangene går i nøyaktig samme mønster hver eneste dag. Og hvis man bare husker på det, så er det faktisk et av de lettere brettene, vil jeg påstå. Det tar litt tid å lære, men det er noen tøffe hopp. Jeg må tilstå at det er noen av de hoppene her som etter hvert kan være ganske slitsomme. Tause akkurat her, mens man venter på neste slange. Nå kommer det straks et hopp som er ganske vrient iblant. Det hoppet her. Hvis man er litt for høyt oppe, så skaller man i piggene og dør. Ikke bare får man hodepine og må ta noen e-books, man dør faktisk. Så det er ikke noe legen ville anbefalt. Står man i midten der, hopper over den. Venter på den raske slangen. Her kommer den raske slangen. Tut, sier den raske slangen. Enda en rask slange. Rød slange. Som også er rask. Og siste slangen, som er grå og rask. Siste rommet av, ja, totalt 4. 4. rom. Jeg kan telle. Skal dere få bevis? Det er faktisk, jeg kan ikke telle, det er bare noe jeg later som jeg kan. Oi, den der er litt tricky, det er et av 2 ganske vanskelige hopp inni her. Står på han her, venter på han som kommer i hullet over. Vente her oppe. Det siste hoppet her er... Oi, vi klarte ikke det pixel-perfekte hoppet.
Det her er 99% opplæring, det er 1% skills med sett, som jeg tydeligvis ikke har i dag, og skills med sett er å ta det pixelperfekte hoppet der. Man kan også ta slangene rundt den treige veien, men det er enda vanskeligere, og det har vi ikke tid til. Vi har egentlig ikke tid til å dø heller. Å dø, det er så kjedelig, det er så tidkrevende å dø, vet du. Så hvis vi har muligheten å dø, så lar vi rett og slett være. Jeg mener, hvorfor kaste bort tid? Ja. Har vi tid til neste brett også? Jeg vil si at vi tar et brett til, ja. Neste brett er Volkmeyers Inferno. Oi, jeg tror jeg hoppet over plott der. Plottet er i hvert fall at vi befinner oss i et inferno, og det brenner. Det brenner ikke ennå, men det brenner snart. Spoiler. Ja, rottene er tilbake. De skotter fortsatt. Og de skotter, og de skotter. Dessverre er ikke jul mer. Det er 6. januar. Jula slutta på nyttårsaften, eller rundt der. Så nå er det antijul. Det er påske. Og det er faste. Eller noe sånt. Jeg vet ikke når jula slutter, vet dere. Skriv inn. Riktig svar sender det til NRK Hordaland. Jeg husker ikke hva adressen der. Jeg har ikke hatt TV på så lenge, så hopper på de stokkene her og håper at vi ikke faller ned i vannet. Det går an å hoppe rett fra stokk til stokk, men det tar vi ikke sjansen på. Vi prøver å spille litt forsiktig, så vi kanskje kommer igjennom. Det er ingen garantier, det er tross alt Battletoads, men jeg mister enda et liv. Det her går jo så det suser i dag. Katter på raketter! Sparke de rottene, burde fått poeng fra den andre også, for jeg har ikke lyst til å kaste bort flere gratis liv. Sånn, får så mange poeng som overhodet mulig der. Jeg trenger ikke spise fluer engang. Oi, jeg glemmer helt at det er rotter her. Jeg tror jeg er på en helt annen bane, eller en helt annen del av banen. Der trodde jeg vi var. Nå kommer vi Infernoet. Jeg vet ikke helt hvem denne Volkmeyer er, men kan jo bare respektere Infernoet hans da. Det blinker og lyner. Ja, vi må dukke unna alle lyna. Hvis vi jammer dem, så dør vi på flekken og hopper tilbake til forrige checkpoint. Det vil vi jo helst unngå. Her er det rein pugging. Husk hvor alle portene kommer. Her er tilfeldige elementer igjen. Det er ildkulene. De her er vanvittig morsomme, for de dukker opp ganske raskt, og det er sånn 70-80 av dem totalt. Og det er helt tilfeldig. Og midt oppi hele mølja så er det et ekstraliv, som vi helst vil ha. Så da risikerer vi liv og lemmer. Holder vi oss i midten av skjermen og tar det livet med et stor takk. Og dukker unna resten av ildkulene. Litt bullet time. Det her er reine Matrixen. Klarte den, og da holder vi oss her nede. Nederste fikseren. Så da så ikke fare for å bli truffet av raketter. I hvert fall ikke om de kommer nedenfra. Er vi 1 piksel opp, så dør vi her. Derfor er vi ikke 1 piksel opp. Jeg kommer til å gjøre dette på den enkle måten hver eneste gang jeg har sjansen, men det er Battletoads. Spillet er feigt, og da er jeg også feig. Vi går glipp av det ekstra livet, det er litt synd. Her er raske porter. Rein pugging. Og morsomme porter på slutten. Der er det morsomste stedet på hele spillet. Hele brettet. Oi. Jeg må se helt til høyre side av skjermen og håpe at jeg ikke treffer noen av de her. Treffer jeg dem, så blir det, som jeg sa, med strikkepinner og stikkontakter.
ikke helt trygt. Men vi kom oss gjennom, og da sier jeg god natt. Fortsettelsen følger i morgen. Dere får ikke lov til å sette opp og se på nå, for det her er voksen-TV.